Ja, velkommen til webinar om tilretteleggingstilskudd i Studieforbundet Funkis. Vi skal se på mange ting som har med denne tilskuddsformen å gjøre i dag. Og vi har lagt opp webinaret på den måten at vi først tar en teoretisk gjennomgang av dette med tilretteleggingstilskudd og hva det er for noe. Og så skal vi vise i praksis den siste delen av webinaret, da hvordan vi gjør det inne i kursportalen Funkiskurs. Du kan si at bakgrunnen for at vi har dette webinaret nå er jo det at det er ganske mye spørsmål og ønsker om at vi skal holde kurs i dette temaet. Og det forstår vi, for det kan til tider være vanskelig. Og så er det jo også det at nå i juni måned så har vi også kommet med et nytt skjema for tilretteleggingstilskuddet inne i kurssystemet. Og vi har kommet med en del nye regler knyttet til tilretteleggingstilskuddet. Ja, hva skal vi gjennomgå i dag? Vi har et program. Vi skal si da noe om hva tilretteleggingstilskudd er. Vi skal komme inn på lovverk og regler. Der har vi både det overordnede lovverket fra voksenopplæringslov, og vi har også de interne reglene som griper inn i dette med tilretteleggingstilskuddet, og de interne reglene som da i stor grad er utarbeidet i samarbeid mellom Funkis og medlemsorganisasjonene. Vi føler at vi må si litt om hvordan dette tilskuddet har utviklet seg de siste årene. For en del av dere som er med og har vært med lenge, vet at ting har endret seg, så historikken skal vi se på. Hvordan vi budsjetterer og søker på tilretteleggingstilskudd, hvordan vi har denne inndelingen med søknader over og under 3000. Vi skal komme innom opp til flere ganger de viktige begrepene totalkostnad og merkostnad, og forskjellen på de to tingene. Som sagt, vi skal se hvordan du gjør det rent praktisk inne i kurssystemet. Vi skal se på forholdet mellom utgifter, inntekter og tilskudd, for det er jo viktig med tanke på hvor mye penger som blir utbetalt helt til slutt. Det er sånn i Studieforbundet Funkis at vi har to tilskuddsformer. Det er jo den som for mange er kjent, timetilskudd eller opplæringstilskudd, har flere navn. Noen kaller det voksenopplæringstilskudd. Det er rett og slett tilskudd som kommer frem ved at du tar timene kurset varer og ganger opp med den satsen som gjelder per dagsdato. Den er i dag 130 kroner, men kan endres gjennom året ut ifra hva slags økonomi Funkis har. Så følg med på det, og det vil bli gitt beskjeder i tilknytning til det hvis dette endres. Vi har også en minstesats som gjelder for kurs uten utgifter, uten regnskap, eller der de eventuelt går med overskudd i kurset. Denne har da økt fra 800 kroner i fjor til 1000 kroner i år. Ja, og så har vi da den tilskuddsformen som vi skal snakke mye om i dag. Det er da tilretteleggingstilskudd, også kjent som TRT i forkortelse. Det skal dekke merkostnadene for å ta vekk de hindringene som måtte være der for at deltakere skal kunne delta på kurs.
Dette ikke noe som følger alle kurs automatisk, og det ikke alle kurs som har rett på det. Dette må det søkes om, og der har vi også en minstesats som vi har satt til 400 kroner. Hvis du har under det, så tar ikke vi imot søknader på det. Der jo dette med det viktige begrepet merkostnad, som vil være veldig viktig da, som et begrep vi kommer tilbake til mange ganger gjennom denne seansen. Hva tilretteleggingstilskudd? Det en tilskuddsordning som et tillegg til timetilskuddet, og som da hjemlet i voksenopplæringsloven. Så hvis du vil lese deg opp på det, så må du gå til voksenopplæringsloven og de tilleggene til voksenopplæringsloven som vi har. Det et tilskudd som du må søke på, ja. Og alle har ikke rett på ordningen. Det kan være forskjellige grunner til at den ikke har rett på ordningen. Det viktigste selvfølgelig at det ikke foretatt noe faktisk tilrettelegging. Og en annen ting jo det som gjelder økonomien, at det ikke har vært noen kostnad ved eventuell tilrettelegging. Da det jo ikke mulig å legitimere det som eventuelt har vært gjort. Vi jo ute etter legitimering gjennom bilag for ekstrautgiftene som merkostnaden Ja, og tilretteleggingstilskuddet skal som sagt hjelpe kursarrangører til å dekke ekstra kostnader. Merkostnader, ekstra kostnader, det som fordyrer kurset, det det vi ute etter. Det det dere må synliggjøre. Det skal hjelpe deltakere som har utfordringer av ulik grad til å delta på kurset. Og med våre 94 medlemsorganisasjoner så vil det være et stort spekter av ulike utfordringer som det kan være aktuelt å søke om. Funkis har jo som studieforbund forvalter jo over 80% av denne tilskuddsordningen, og det jo selvfølgelig på grunn av at medlemsorganisasjonene våre har veldig mange ulike behov som gjør at det blir utfordringer for deltakerne til å delta på kurs. Mer om hva tilretteleggingstilskudd det som sagt da disse merkostnadene som vi skal prøve å få forklart dere gjennom dette kurset, som da på en måte en variant kostnad som settes da i sammenheng med totalkostnaden for kurset. Så totale kostnader og merkostnader noe vi må holde orden på. Og disse merkostnadene, ekstrakostnadene, de ofte bare en liten del av den store økonomien til et kurs. Totale kostnader, der fører den inn alt av utgifter. Da snakker vi om kaffe og kaker og alt som måtte gjelde for kurset, som ikke også nødvendigvis noe som har med tilrettelegging å gjøre. Så vi skal prøve å få fram et bilde der vi skiller tydelig på disse tingene. Tilrettelegging og universell utforming, det har jo med de samme tingene ofte å gjøre. Men det ofte sånn at de to begrepene støttes av forskjellige ordninger. Der tilretteleggingstilskudd og tilrettelegging tilhører voksenopplæringsloven i denne sammenheng, så har dette med universell utforming ofte noe med ytelser i NAV og de lover som gjelder for offentlige bygg som har kommet opp gjennom de senere årene. Og det også ofte sånn at
noen ganger, eller det er noen ganger sånn at disse to ordningene kan stå litt i motsetning til hverandre. Altså der det er foretatt tilrettelegging gjennom universell utforming, den loven for universell utforming, så er det ikke sikkert at man kan søke på da de samme tingene i tilretteleggingstilskudd. Mange offentlige bygg har jo sånne ting som tilgjengelige toalettfasiliteter og ramper og sånne ting, så da er det liksom utenfor vår tilskuddsordning å søke på de samme tingene som allerede er til stede på disse byggene. Vi kommer til å plage dere med de to begrepene totalkostnad og merkostnad gjennom hele denne seansen. Jeg har prøvd å fremstille det her som to rundinger der den store rundingen er alle kostnader ved et kurs. Og så er det sånn at det dere skal søke om er de ekstra kostnadene som påløper arrangør i forbindelse med deltakernes utfordringer. Og det er det vi kaller merkostnader. Altså hva kurset koster mer. Og de merkostnadene, som jo er tilretteleggingstilskuddet, det er jo en integrert del av totalkostnadene. En må bare hente de ut og synliggjøre dem. Så det er noe av den jobben som dere står overfor. Dere må føre et sideregnskap når dere driver i kurssystemet, der dere for dere selv da setter opp de totale kostnadene og så trekker ut merkostnadene. Vi har prøvd å illustrere det også gjennom det nye kurssystemets tilretteleggingsdel her på høyre side. Dette er jo det nye skjema for tilretteleggingstilskuddet. Da er det viktig for meg å si at det er ikke sikkert at alle dere har sett dette ennå, for dette gjelder bare for nye kurssøknader som er søkt opp nå i juni måned. Så mange av dere vil nok ha den gamle skjema der dere bare har avkrysning og en totalsum i bunnen. Men nå vil vi gjerne ha synliggjort disse merkostnadene, og det står jo her merkostnad, står det. Vi vil ha delsummene da for de enkelte tiltakene ut for denne kategorien. Og så vil vi ha en liten forklaring i en kommentar bak på hva dette her er for noe tilrettelegging. Og så har jeg da på venstre side så har jeg de totale kostnadene, og de tilhører jo da regnskapsdelen. Hvis dere har regnskap eller utgifter og inntekter i et kurs, så må dere trykke på et lite felt og markere det med ja, og da vil dere få opp dette skjemaet. Og da vil jo de totale kostnadene, altså alle inntekter og utgifter, være i nesten alle tilfeller en mye større andel enn det som søkes om til tilretteleggingstilskuddet, som bare er merkostnaden, ekstrakostnaden. Her har vi det gamle skjemaet, som det nok fremstår for mange av dere, med avkrysning og totalt beløp. Her må dere da tenke delsummer ut fra disse kategoriene. Så de fleste av dere har nok ennå bare dette skjemaet å forholde dere til. Og så kommer da med alle nye søknader det nye skjemaet opp for dere. Vi må se litt på hvorfor vi har denne tilskuddsformen. Som jeg var inne på, voksenopplæringslovens overordnede mål er jo på en måte basisen for hvorfor vi kan ha en slik tilskuddsform. I de overordnede målene så står det da en del om
de tingene som vi etterstreber på kursene, og som vi etterstreber for virksomheten som foregår i medlemsorganisasjonene. Så i bokstav B, å senke terskelen for læring og deltakelse i frivillige organisasjoner, her har vi jo tydelige mål som griper inn i tilrettelegging, altså senke terskelen for læring, få til høyere deltakelse. Så har vi bokstav C, å bekjempe utenforskap og bidra til inkludering. Her har vi også tydelige referanser. Vi vil ikke at medlemmer av organisasjonene våre skal føle seg utenfor og sitte hjemme. Vi vil at de skal være med og delta i demokratiet gjennom å være til stede på kurs, og kunne være til stede på kurs, altså bekjempe utenforskap og bidra til inkludering. Vi har bokstav D i de overordnede målene, å bidra til motivasjon og tilgang til kunnskap og kompetanse for alle, og slik møte behov i et samfunn og arbeidsliv i stadig endring. Det er jo ingen tvil om at selv om mange av de kursene våre utenfor det ordinære opplæringssystemet, så vil det alltid være en mulighet for å få tilgang til ytterligere kunnskap og kompetanse gjennom kursene. Og ofte kan også denne kompetansen og denne kunnskapen brukes også inn mot arbeidsliv, og for så vidt da som en del av den demokratiske prosessen som vi gjerne vil skal foregå i et samfunn. Så her de overordnede målene. Dette grunnlaget for hvorfor vi har tilskuddsordningen på mange måter. Så går vi direkte inn i hva loven sier om tilretteleggingstilskudd. Det paragraf 6 i forskrift til loven. Tilretteleggingstilskudd skal kompensere for tilleggskostnader. Kompensere for tilleggskostnader, altså de snakker om merkostnadene. Og de snakker om tilleggskostnader som studieforbund har i forbindelse med tilrettelagt opplæring. Og med studieforbund så menes her medlemsorganisasjonene. Og det altså da i forbindelse med tilrettelagt opplæring for deltakere med særskilte behov. Tilskuddet kommer i tillegg til opplæringstilskuddet. Nå det faktisk sånn i Studieforbundet Funkis at tilretteleggingstilskuddet står for en større andel enn opplæringstilskuddet. Så det uvanlig, og det jo spennende å se hvordan dette vil utvikle seg, og hva slags signaler vi får tilbake fra myndighetene med tanke på at dette nok en utvikling som de kanskje ikke forutså for noen år siden. Så det blir spennende å se hvordan det blir tatt inn i vurderingen av lovverket fremover. Det også da i loven, så sier det også at det en forutsetning at kurset og de aktuelle deltakerne oppfyller kravene. Ikke sant? Vi snakker om å kompensere kostnader, men i tillegg så må det være deltakere som faktisk har behov for det. Der har vi jo ikke noen egentlig store utfordringer i Studieforbundet Funkis med alle de medlemsorganisasjonene, med alle de utfordringene som deltakerne har der. Og tilleggskostnadene for tilrettelagt opplæring skal dokumenteres, og det skal vi se på hvordan gjøres, og skal på forespørsel legges fram for departementet. Og dette her skyves da nedover i leddene, sånn at vi foretar jo også da stikkprøvekontroller overfor dere i medlemsorganisasjonene. Og så var jeg inne på dette med at tilskuddet kan ikke benyttes til oppfyllelse av plikten til universell utforming, som da fremgår av annet lovverk. Til slutt, tilretteleggingstilskudd fastsettes på grunnlag av antall dokumenterte kurstimer gjennomført med deltakere med særskilte behov. Det derfor dere må oppgi hvor mange var det behov for trengte tilrettelegging på det enkelte kurs. For der igjen, dette Funkis får midler gjennom at vi har dokumentert disse kurstimene med gjennomført med deltakere med særskilte behov.
Ja, det er noen viktige begreper som går igjen. Det er dette med å kompensere for tilleggskostnader. Det er altså tilleggskostnadene ved å tilrettelegge kurset dere søker TRT om. Tilleggskostnad er også kalt merkostnad, hva det koster ekstra. Du kan tenke deg at du har et kurslokale der du har en del deltakere med rullestoler, sånn at du må flytte på masse møbler for å få plass til disse rullestolene. Det er jo for så vidt tilrettelegging, men det er ikke noe kostnad knyttet til det. Så sånne ting er det umulig å synliggjøre gjennom ordningen. Men hvis det er sånn at dere må leie et større lokale for å få plass til alle disse rullestolene, da står vi overfor en annen situasjon. For da kan vi tenke oss at dere må innhente opplysninger om hva kostet det store lokalet, i kontrast til et mindre ordinært lokale. Si at det store kostet 10 000, mens hadde dere leid et vanlig lokale, ville det kostet kanskje bare 7 000. Da er jo muligheten for, når den da synliggjør dette, og sannsynliggjør dette, så har du da en mulighet til å søke om differansen, som da er mellom 10 000 og 7 000, er 3 000. Så det er merkostnadene ut ifra det eksempelet jeg ga nå da. Så har vi dette med tilrettelagt opplæring skal dokumenteres. Det var vi jo litt inne på. Det er da 3 ting. Det er nettopp dette skjemaet dere fyller ut med disse kategoriene. Og det er jo ikke sånn at disse kategoriene har kommet ut av løse luften. Det har vi laget sammen med medlemsorganisasjoner, og det har vært en historisk utvikling hvordan de har formet seg. Så er det regnskap og økonomi, ikke sant? Vi har et regnskapsskjema der vi må jo finne igjen de tingene dere har skrevet som utgifter i regnskapet. De tingene må vi jo finne igjen i tilretteleggingssøknaden også. Hvis det er oppført i tilretteleggingsskjema at dere skal ha tilrettelegging for transport, så må det stå noen utgifter i regnskapsskjema om transport. Har dere søkt om tilrettelagt kurslokale, så må det stå i regnskapsskjema at dere har hatt utgifter til lokaler. Så det må være en tydelig visning i regnskapet på det dere har søkt om i tilrettelegging. Den enkelte organisasjonen må også ta vare på bilag over utgiftene. Det er den tredje tingen. Og da er det da regnskapsloven som gjelder. Dere tar vare på i egen organisasjon lokalledd, ikke sende noe til Funkis, og dere må ha det i arkivet i 5 år, ifølge regnskapsloven. Et annet begrep vi opererer med er jo dette med deltakere med særskilte behov. Altså de deltakerne som blir vurdert for TRT da, må jo ha på en måte godt dokumenterte utfordringer som synliggjøres gjennom at arrangøren får ekstra utgifter. Der er det jo også sånn at når vi vurderer den totale TRT-søknaden, så kjenner jo vi i administrasjonen i Funkis disse medlemsorganisasjonene ganske godt nå, og vi vet hva slags behov som knyttes til de enkelte organisasjoner, diagnosegrupper og så videre. Så det er viktig da at før en kan innvilge tilretteleggingstilskudd til deltakere, så må det faktisk være et behov for det. Litt om hvordan denne ordningen har utviklet seg i Funkis, særlig da for dere som har vært med i mange år og har sett forskjellige skjema og kategorier og det ene med det andre, og for så vidt tilskuddsordningen også, da fra et flatt beløp til da disse søknadene dere driver med nå. Vi har forståelse for at dette er komplisert, og at det
har endret seg titt og ofte. Det noe vi gjerne vil komme bort fra. Vi vil gjerne at den ordningen skal sette seg, sånn at det ikke skal være nødvendig å komme med nye regler hele tiden. Tidligere så var det sånn at det var knyttet opp mot diagnosegrupper, og at medlemsorganisasjonene meldte inn hva slags behov diagnosen, sykdommen hadde for TRT-søknaden. Det var også sånn at den fikk et flatt beløp på alle kurs ut ifra timer som kurset hadde. Vi hadde en kontroll i Funkis i 2017-18, og da fikk vi beskjed av departementet om at vi måtte endre dette. Nå må det være sånn at søknaden gjelder hvert kurs, og det må være deltakerne på kurset som må kunne dokumentere behov. Det ikke nok at organisasjonen som helhet har en medlemsmasse som har da i stor grad en diagnose. Det historien, og vi har gått videre fra det. Så det dette året her som også byr på en del endringer. Den viktigste endringen nok dette med at Funkis får ikke lenger bruke prosenter av totalkostnad i vurdering av kurs. Vi hadde jo etter et samarbeid og prosjekter i medlemsorganisasjonene, så hadde vi jo satt opp et system for forvaltning som gikk på at for eksempel tilrettelagt kurslokale kunne honoreres med inntil 30% av totalkostnaden. Vi hadde lærer med ekstra kompetanse som kunne honoreres med inntil 25% av totalkostnaden. Dette gjelder ikke lenger. Vi får ikke lov av direktoratet å bruke disse formene for utregning og vurdering lenger. Så nå må vi se på hver enkelt kategori og faktisk da sannsynliggjøre, legitimere hver enkelt kategori med bilag, i alle fall bilag for totalkostnaden, der den kan se at det sannsynlig at merkostnaden har vært slik dere fremstiller det. Dette kommer vi tilbake til, og vi skal altså si noe om hvordan en kan klare å finne disse merkostnadene når en ikke lenger får bruke prosenter. Funkis får heller ikke lenger bruke denne kategorien frivillig innsats for tilrettelegging av kurset. Det flere grunner til det. Ordningen var vanskelig for mange, det var vanskelig å få kommunisert hva det egentlig var, og det var en utfordring å få myndighetene med på at det var mulig å gi tilskudd til tiltak som det ikke var utført betaling til. Så det måtte vi ta vekk, og det har vi gjort. Som jeg var inne på, alle disse kategoriene, ekstra personale, tilrettelagt kurslokale og så videre, det ikke noe som Funkis har funnet på. Det har vært prosjekter, og de utviklet i samarbeid med medlemsorganisasjonenes behov. Og det kan oppstå andre kategorier også for så vidt i fremtiden. Vi har jo hatt en utvikling i noen studieforbund der dette med innvandring har gjort at den har måttet tenke litt nytt på en del kategorier. Så det kan også tenkes at sånne ting kan skje hos oss. At det kan komme til kategorier, eller at det kan bli endret på kategorier. Det har vi for øvrig gjort i år i det nye skjemaet. Stort sett bare redaksjonelle endringer, ikke store endringer, så du vil kjenne igjen disse tiltakene fra tidligere. Ja, også dette med hvordan vi vurderer økonomi og hvor mye vi kan gi, det også da noe som kommet fram gjennom et samarbeid med medlemsorganisasjonene og en forståelse da gjennom sentralleddene i stor grad. Tilretteleggingstilskudd jo knyttet mot totalkostnadene. Og så må vi huske på dette hovedprinsippet i Funkis da, om at alle kurs som går med overskudd får redusert utbetaling.
helt uten utgifter, så får du jo bare minstetilskudd. Og siden så justerer vi jo utbetalinga i forhold til forholdet mellom utgifter og inntekter. Jeg skal vise eksempler på dette litt senere her nå. Jeg vil gjerne vise dere denne modellen som mange kjenner som har vært med på våre kurs. Dette er en modell over hvordan vi fordeler tilskuddet nedover i systemet. Fra den store potten på 44 632 708 kroner for 2023, som vi så risler nedover i systemet gjennom opplæringstilskudd og tilretteleggingstilskudd. Her fordeler det seg på 21,5 millioner på timetilskudd, opplæringstilskudd, og 23 millioner vel på tilretteleggingstilskudd. Dette deler vi så opp igjen i mindre potter. Vi har noen fylker, vi har noen nye medlemsorganisasjoner, og vi har litt internt i Funkis til våre kurs. Men hovedbeløpet ligger jo hos medlemsorganisasjonene gjennom de to pottene her nede. Det er altså nesten 5 millioner som går til søknader til og med 3000. Så er det 17 440 000 som går til søknader over 3000. Og da er det sånn at når dere søker om mer enn 3000, så er det sånn at kurssystemet automatisk sender søknaden til en sentral studieleder i din organisasjon, som skal vurdere både økonomien og innholdet i kurset. Disse 17 440 000 kronene, de er da igjen fordelt på den enkelte medlemsorganisasjon ut fra tidligere års kursaktivitet. Her vil noen organisasjoner ha flere millioner, noen organisasjoner, og de er det ganske mange av i Funkis, for vi har jo mange organisasjoner som bare har fra 1 til 10-20 kurs i året. De vil kanskje bare ha noen titalls tusen av denne potten. Og da er det sånn at i det du søker om over 3000, så hentes pengene herifra. I det du søker til og med 3000, så hentes penger fra en annen pott som Funkis internt styrer direkte inn mot det enkelte kurs. Da er vi kommet til dette med søknader over og under 3000. Vi forklarte jo det ut ifra den modellen jeg viste i stad. Og det er jo viktig, tenker jeg, at i de tilfellene der dere går for en søknad over 3000, at dere står i dialog med medlemsorganisasjonen. Det er det greieste. Det er også en del medlemsorganisasjoner som har interne ordninger for hvordan de fordeler denne potten som de kan søke på mellom sine fylkesledd og lokalledd. Det er en del organisasjoner som har dette som de kaller verdibrev. Hva som er av sånne avtaler og hvordan disse verdibrevene fungerer, er egentlig ikke noe som Funkis har noe med. Så hvis en organisasjon har sagt at dette fylkesleddet har fått 5000 å søke på i år, så er ikke det noe vi vet. Så det er noe dere internt må avtale og ha et system for. Jeg appellerer til alle om å bruke hjemmesiden til Funkis. Der står egentlig alt dette jeg sier nå. Der ligger det ute filmer, og det
er mulig å finne fram til det meste. Vi har jo en egen fane som heter tilskudd, og hvis dere klikker på den, så kommer dere fram til de ulike tilskuddsformene, og også da tilretteleggingstilskudd. Under den fanen ligger detaljerte forklaringer om hvordan dere bruker ordningen. Vi har jo laget et nytt forklarende skjema nå, som vi skal vise i forbindelse med den praktiske delen, for det ligger en lenke til dette inne i tilretteleggingsdelen i kurssystemet. Der har vi en fullstendig oversikt over det enkelte tiltak, eksempler, hvordan dere søker og hvordan dere fører regnskap for det enkelte tiltak. Så bruk hjemmesiden til Funkis. Den er veldig bra på slike ting. Da er jeg kommet til alle disse kategoriene som vi har vært inne på, som dere kjenner fra mange av dere fra skjema for tilrettelegging. Her er det ikke så mye nye ting, men vi kan jo se litt nå på disse kategoriene og de mulighetene som ligger der. Øverst så er det ekstra personale. Det er jo en kategori som blir brukt mye. Det er sånn at noen har betalte ledsagere eller ekstra personale, sånn at de får lønn for det. Og da er det jo greit, for det er tilrettelegging. Og da må man kunne søke om kompensasjon for da utleggene til lønnsutgifter. Men så er det da en del organisasjoner som har mye frivillig arbeid, frivillige folk som brukes som ledsagere og hjelpere på kurs. Disse er jo ikke nødvendigvis da så lette å dokumentere, men da er det ofte dette med at de kan ha fått være med på kurset og har hatt overnatting, og de har hatt bespisning, og de har hatt reiser. Og de tingene har dere bilag på. Så selv om de ikke er betalt, så er de betalt gjennom overnatting, bespisning og reise. Og de tingene må man da kunne trekke ut og føre tilretteleggingskostnader for. Og dette med å ha med ledsager er jo også både da knyttet mot, hva skal man kalle det, både fysiske og psykiske tiltak. Det kan være støtte av psykisk art, mental art, og det kan være rett og slett noen som må holde armen din eller trille rullestolen din. Og syns- og hørselshemmede har jo ofte mye bruk for disse tingene. Så er det dette med tilrettelagt lokale. Der ser vi at det har vært brukt mye, og vi hadde jo tidligere en mulighet for å kunne trekke ut inntil 30% av totalkostnaden. Dette gjelder ikke lenger, så nå må dere kunne da gå i dialog med utleier, kursvert eller hotell, og finne ut hva disse tiltakene dere har ekstra for kurset, hva de koster. Da vil jeg nok heller kanskje beveget meg ned på det som heter tilrettelagt kursprogram. Vi ser at en del bruker den kategorien, og det er jo både det å tilrettelegge selve kursprogrammet rent pedagogisk, men det er også dette med at mange av våre medlemsorganisasjoner trenger lengre tid, og lengre tid er fordyrende, og gjerne da i form av en ekstra dag hvis man har for eksempel en helgesamling. Så denne ekstra dagen er et tilretteleggingstiltak som man må kunne søke om. Så hvis du har et kurs som koster 10 000 kroner da per dag, og du har de 3 dager, altså totalkostnad på 30 000, men en av de dagene er nettopp fordi at denne gruppen trengte denne ene dagen. Normalt ville vi kunne holdt kurset på 2 dager. Da må man kunne søke om da inntil disse 10 000 som er differansen der.
Vi har også selvfølgelig alt undervisningsmateriell som vi kan dekke, der det er gjort tilrettelegging i forbindelse med materiellet. Altså det er gjort noe ekstra som har kostet noe ekstra for den gruppen dere betjener. Lærere med ekstra kompetanse og lærere med sjelden kompetanse. Det er de to kompetansene og lærerkreftene vi skiller på. Sjelden er jo sjelden, det ligger i ordet. Vi kan ta den først. Der dekker vi alt. Vi dekker honorar, reise og opphold. Husk at sjelden er sjelden. Det er så sjelden at da er det bare noen få i Norge som har denne kompetansen. Kanskje må dere til utlandet for å hente lærerkreftene. Da er det sjelden. Så er det dette med lærere med ekstra kompetanse. Der er det jo noen flere kategorier som er nevnt i det forklarende dokumentet som vi skal vise til. Det er jo likemenn, spesialutdannet likemenn, fysioterapeuter, triminstruktører med tilleggsutdannelse. Og da er det sånn at tidligere så kunne dere trekke ut inntil 25% av tiden og av totalkostnaden, mener jeg. Og nå må dere da synliggjøre eller sannsynliggjøre den merkostnaden dere da søker om. Og hvordan gjør en da så det? Jo, disse lærerne med ekstra kompetanse, de kan jo bruke ekstra tid både i planleggingen av kurset og under selve kurset. Og det er da den fordyrende tiden som dere må trekke ut. Og om kurset er på 40 timer, så er kanskje bare den tiden som går til ekstra tilrettelegging og da bruk av ekstra kompetanse, den er kanskje bare på 5 timer. Og hvis vedkommende da tjener 500 kroner timen, så må man gange de 5 timene med 500 for å få 2500 som du kan søke om i tilskudd. Sånn er det dere må tenke. Og sannsynliggjøringen, den er jo ved at vi ser da i regnskapet at ja, denne læreren har jo fått et stort honorar, og dere har søkt på en liten andel av det. Det er mulig å søke om avlastning og barnepass. I noen tilfeller så må foreldre ha med barn på særlig helgesamlinger, og ungene må aktiviseres, og det koster. Så hvis organisasjonen eller laget da har utgifter til noen som skal avlaste og se etter ungene, så er det mulig å søke om det som tilretteleggingstilskudd. Her må vi jo også si at det ikke bare er barn, men det er jo også selvfølgelig da hvis en har med seg noen som er funksjonshemmet da, i en sånn grad at en trenger tilsyn mens foreldre er på kurs. Så da, hvis det er tvil her, så får dere eventuelt ta kontakt med Funkis. Transport er det mange som søker på. Det er alltid fra å hente noen oppe i bygda som ikke kan kjøre bil, ikke kan kjøre kollektivt, til at det organiseres større turer med spesialtransport av elektriske rullestoler. Så hele det spennet blir det søkt om, og da må dere ha bilag for det. Enten så må da laget ha betalt ut penger til vedkommende som henter, og kunne vise fram det, eller dere har de større regningene fra transportselskaper som tar seg av spesialtransport av deltakere. Vi har en kategori som heter ekstra planleggings-, utviklings- og oppfølgingsarbeid fra ansatte i organisasjonen. Et viktig punkt her er nettopp ordet ansatte. Dette er en kategori som først og fremst er tiltenkt de tilfeller der det er ansatte som har da lønn for å drive med denne ekstra planleggingen, fordi at deltakerne har ekstra behov. Og da er det snakk om både tid før kurset og under kurset selvfølgelig. Men først og fremst da egentlig
det vel hoveddelen ligger vel på planleggingsdelen, men også for så vidt på noe oppfølgingsarbeid som kan forekomme. Da må man rett og slett ta timebetalinga, altså timelønna, og gange opp med de timene som brukt, og kunne vise da det opp imot totalkostnadene. Noen kurs krever ekstra utstyr og materiell for å kunne gjennomføre kurset. Det kan være alt fra at man har seng i lokalet til ulik, hva skal jeg kalle det, treningsutstyr som tilpasset gruppen det gjelder. Det kan også tenkes her at det større investeringer, innkjøp av hørselsutstyr, teleslynger, hjertestarter, heis i basseng, i den grad dette ikke støttet av UU-ordninger, altså universelle utformingsordninger. Her det også en mulighet for å avskrive utstyr. Da ber vi dere nevne det spesielt i merknadsfeltet i det nye skjemaet for tilrettelegging. Og avskriving kan jo skje over flere år, eller i hvert fall over flere kurs da. Og der ber vi at hvis dere har tenkt å bruke en sånn ordning, at dere tar kontakt med Funkis. Ja, noen kurs krever ekstra kosthold og medisin. Særlig kostholddelen vel noe som går igjen. Og hvis det fordyrer kurset, at det så stor grad av deltakere som da har utfordringer her, at den får ekstra kostnader, så må man kunne søke om det. Medisinering spesielt under kurset, som sånn at arrangøren har utgifter med det, det har vi nok noe mindre av, men det forekommer. Det også en mulighet for andre spesifiserte tiltak her. Så dette kategoriene dere skal bruke, og i den praktiske delen etterpå skal vi se på hvordan dette kan gjøres. Når du jobber med en sånn søknad, så bør du jo føre et slags sideregnskap når du da har kurssystemet oppe. Og idealet jo at du har et årshjul kanskje for organisasjonen eller leddet, og at du planlegger gjennom året hva du trenger TRT til, og du kjenner kursene, og du kjenner målgruppen, og du vet sånn cirka hva slags deltakere som vil koste. Det sånn nå med det nye kurssystemet at du søker først om tilskuddet og får det innvilget. Så får du mulighet til å rapportere kurset. Og det i rapportdelen at tilretteleggingsbiten kommer. Vi har vært inne på det, og vi gjentar det. Det må være samsvar mellom det du søker om av TRT-kategorier og det vi finner igjen i utgiftsdelen. Og vi har også vært inne på dette med riktig antall deltakere det kreves TRT for. Vi skal vise det i praksis. Ikke bomme på å føre opp flere deltakere som krever TRT enn det som totalt antall deltakere. I det nye skjemaet så må du også da skrive delsummene, merkostnadene ut for hver kategori. Og vi har vært inne på at det ofte lurt å stå i dialog med sentralleddet når det gjelder søknader om mye tilretteleggingstilskudd. Kontakt oss gjerne i Funkis hvis det noe du lurer på. Alle organisasjoner har også en sentral studieleder som kan hjelpe deg med disse tingene. Da det sånn at nå har vi tenkt å bevege oss over i den praktiske delen, så da foretar vi et lite sceneskifte, og så går vi over i kurssystemet. Ja, da ønsker jeg velkommen tilbake til et annet bilde. Da vi inne i det en del av dere i alle fall kjenner som kurssystemet, søknadsportalen, tilskuddsportalen. Den har flere navn, men vi bruker da navnet Funkiskurs om denne tilskuddsportalen
for kursvirksomheten. Da har jeg tenkt å prøve å vise hvordan vi behandler, eller hvordan dere søker tilretteleggingstilskudd i kurssystemet. Jeg har laget noen kurs som ligger klare her, og som dere vet så kan den hente kursene fra flere steder. Vi har jo kursfanen, og vi har jo porteføljen vår liggende her. Så jeg går inn i det kurset jeg har laget her inne på kursporteføljen. Og jeg har søkt om å få avholde kurset, så søknaden ligger her oppe. Og så har vi da rapporten, som jo er det området der dere kan søke om tilskudd. Jeg går inn på den grønne knappen for rediger skjema, og kommer til første fane, som er kurs, eller for så vidt bare en repetisjon av søknaden dere lagde. Vi beveger oss nedover i dette systemet, og kommer til fremmøteregistrering. Her har jeg allerede gjort klar et kurs med en del deltakere. Og det vesentlige, ikke sant, det er jo i forhold til reglene, minst 4 deltakere har minst 75% av tiden. Her har jeg 6 deltakere, men 4 av dem er tellende, for de har over 75%, så den er grei. Da går vi nedover på skjema og kommer til det som er dagens hovedtema, nemlig tilretteleggingstilskuddet. Her har jeg lagt inn en del ting i skjema som vi skal snakke litt rundt. Og så vil jeg også vise litt av de mulighetene som ligger her nå i det nye skjemaet. Dere vil jo komme til et skjema som dere må svare ja på for å få skjema opp i det hele tatt. Og det er en del tekst som er lagt inn i skjema som jeg ber dere lese, for det forteller om viktige ting. Her ligger også en link til hjemmesiden til Funkis sitt område for tilretteleggingstilskudd. Vi skal se på disse tingene nå, men det første vi gjør er å svare ja til at vi vil søke om tilretteleggingstilskudd. Og da viser jeg fram de linkene, for det kan være greit for dere hvis dere står fast og kunne bruke de forklaringene vi har laget. Den ene linken går til det som har med tilretteleggingstilskudd å gjøre på hjemmesiden sånn generelt. Og jeg trykker på den, og jeg kommer til Funkis hjemmeside og tilretteleggingstilskudd. Her kan dere lese dere opp og bla dere nedover til TRT-skjema med forklarende tekster, eller om dere søker for nettbasert undervisning, så har vi også en forklaring i forhold til det. Så det er et skjema som dere må vite om, og dette skjema finnes også da helt detaljert her i den andre linken, veiledning til TRT-kategoriene på Funkis sin nettside. Jeg trykker på den og kommer direkte inn i dette skjemaet som gjelder som en forklaring nå. Her ligger alle kategoriene som dere trenger å forholde dere til. Ekstra personale, utstyr og materiell, kosthold og medisin, tilrettelagt kurslokal og så videre. Og så ligger det eksempler her på den type tilrettelegging, og det sier også noe om hvor du skal føre utgiftene i regnskapet. Her er sågar en forklaring på hvordan du skal tenke rundt det å hente ut merkostnadene, tilretteleggingsutgiftene for kurset. Så den tror jeg kan være enige om er en god veiledning for dere som lurer litt ekstra på dette med tilretteleggingstilskudd. Vi er tilbake på det nye skjemaet for tilrettelegging. Det nye er jo at nå vi har gjort litt justeringer på teksten i kategoriene, og så har vi, fordi at myndighetene er opptatt av å få synliggjort merkostnadene, det står jo her merkostnad,
Og det begrepet har vi jo vært innom nå flere ganger. Altså det koster ekstra i forhold til et annet kurs som ikke hadde slike merkostnader. Der kan dere synliggjøre de enkelte delsummene ut for kategoriene. I tillegg så vil vi gjerne at dere skriver en kommentar i kommentarfeltet om hva denne tilretteleggingen består i. Så det enklere for oss å saksbehandle, og det blir mindre administrasjon i forhold til spørsmål og e-poster til dere. Jeg har laget et kurs der jeg har ført opp ulike behov for tilrettelegging. Jeg har laget et kurs som søker om tilrettelegging for ekstra personale, 1000 kroner. For vi hadde en deltaker på kurset som trengte ledsager. Så var det tilrettelagt kursprogram og undervisningsmateriell, 4000. Dette var fordi at de deltakerne som var på dette kurset, de hadde behov for en ekstra dag for å klare å få med seg alt lærestoffet på kurset. Så her står det da, trenger en ekstra kursdag på grunn av deltakere med utfordringer. Så var det transport som det ble søkt om. 2 deltakere måtte hentes hjemme i bil, for de kunne ikke ta kollektivt, og de hadde ikke bil selv. Så da førte vi opp utgiften for det her under merkostnaden. Når det gjaldt ekstra utstyrmateriell, så var det sånn at vi leide teleslyngeutstyr, og det kostet oss 1000 kroner. Dette gir da muligheten for en søknad om tilrettelegging på 6500. Som vi har vært inne på tidligere, så vi da over den grensen på 3000 som vi har snakket om, der søknaden går til det sentrale leddet. Hvis dere vil holde dere innenfor den 3000 kroners grensen, ja, da må dere justere beløpene her oppe, sånn at dere kommer inn under den grensen. Så da må dere søke om mindre på en av kategoriene i så fall. Så da må dere eventuelt gå ned på da flere av disse kategoriene her for å komme ned på under 3000 kroners grensen. Her hadde vi imidlertid tenkt å søke om så mye som 6500, så skal vi se hvordan det slår ut i forhold til tilskudd og regnskap. Jeg fører jo et sideregnskap her, sånn at alle disse tallene har jeg på en måte klart på, du kan si, med penn og papir ved siden av, før jeg begynner å skrive inn i systemet. Jeg har også ført opp de 2 kvinnelige deltakerne og den ene mannlige deltakeren som krevde spesiell tilrettelegging. Så på dette kurset, selv om det hadde 6 deltakere, så var det bare 3 som trengte tilrettelegging. I disse tilfellene kan det jo ofte være at hele kurset, alle deltakerne krever tilrettelegging, så antall deltakere kan godt være det samme som antall deltakere som krevde tilrettelegging. Så var det regnskapet. Da vil dere komme til et skjema som ser, eller en fane som ser sånn ut. For det nytt av denne måneden at nå har vi laget en knapp her for å få opp dette regnskapsskjemaet. Det har sin bakgrunn i at vi måtte finne på noe for å få flere til å føre regnskap. For det så mange som bare hopper over det, eller glemmer det. Og hvis de hopper over eller glemmer det, da får de bare minstetilskudd. Så dette for å redde alle de som glemmer denne viktige tingen som det å føre regnskap. Selv om du har da kanskje ikke så mange kroner, så det viktig å få ført opp det som faktisk har vært utgifter og inntekter. Så vi svarer ja i forhold til dette kurset. Og vi har på forhånd da sett over bilagene våre og vet hva disse tingene kostet. Vi hadde honorar og lønn 1000 kroner. Vi hadde materiell kostnader på 1000 kroner.
Og vi hadde opphold og kurslokale på 12 000. Vi hadde reiseutgifter for 5 000. Merk dere særlig da denne 12 000 kroner. Og så søkte vi om 4, fordi at vi søkte om en av dagene. Det var 3 dagers kurs, så kurslokalet kostet da, eller oppholdet kostet da, og kurslokalet kostet da 4 000 kroner dagen, ganger 3, som 12 000. Og så har vi trukket ut den ene dagen som en ekstra dag, på grunn av da de som hadde konsentrasjonsvansker og trengte en ekstra dag oppe i tilretteleggingsdelen. Vi har en total regnskapsutgift her på 14 500, og vi har også en inntektsdel som består i kursavgift fra deltakerne. Så hvis vi da trekker 14 500, eller trekker 3 000 fra 14 500, så sitter vi jo på 11 500 kroner i utgifter til dette kurset. Så da må vi sjekke 11 500 i utgifter. Ja, og vi har 7 670 kroner i tilskudd. Timene ga jo 9 timer ganger 130 er 1170. Tilretteleggingssøknaden var på 6 500, til sammen 7 670. Så på dette kurset har vi mer i utgifter enn vi har i inntekter. Derfor så vil du få hele summen. Det er viktig for dere å huske at det som kommer opp her nede, ikke alltid er det dere får utbetalt. For da må dere regne på de tingene som ligger i regnskapet her, altså forholdet mellom utgifter og inntekter. Og hvis det da gir mer utgifter enn tilskuddet gir inntekter, så vil dere få den summen som er stipulert her nede. Det står også her under, merk at beregnet tilskudd er en foreløpig beregning, og at dette beløpet kan bli endret til regler for avkorting. Så på dette kurset, så forutsatt at vi som saksbehandlere i Funkis godtar det som kommer frem i kurset, så vil vi kunne betale ut dette tilretteleggingstilskuddet, selvfølgelig også da sammen med anbefalingen fra sentral studieleder i organisasjonen. Vi kan jo da vise fram at når vi er kommet så langt, så kan vi egentlig gå direkte på innsendingsfanen. I kurssystemet skal det jo være sånn at når du beveger deg mellom de ulike fanene, altså innsending, arrangør, regnskap og så videre, så skal alle ting lagres automatisk. Så du skal ikke være redd for at noe blir borte. Men det går også an å bruke lagreknappen, og det går an å bruke neste-knappen. Jeg velger å gå direkte på innsending. Og hvis jeg nå har en grønn knapp, hvilket jeg har, så er skjemaet klart for innsending, og jeg kan sende det inn til Funkis. Men hva da hvis jeg hadde gjort en feil? Vi kan ta et sånn eksempel. Hvis vi går tilbake til tilretteleggingstilskuddet og gjør noe greier her, for eksempel tar vekk disse her deltakerne her som jo er obligatorisk. Jeg skylder dere vel å nevne det at alle felt der det er stjerne er obligatoriske å følge. Ok, jeg bare glemte det, og så forsøkte jeg å sende inn. Ja, hva skjer da? Jo, da blir det en rød markering på tilretteleggingstilskuddet, for det at det står at alle feil må rettes før det er mulig å sende inn skjema. 6 kroner med feil er merket med utropstegn. Så da ser dere at dere har ikke den grønne knappen. Dere må gå tilbake til det feltet som er markert, og da er det tydelig hva som er gjort feil. Her manglet kvinnene som trengte tilrettelegging, og her manglet mennene på kurset som trengte tilrettelegging. Og når jeg fører inn de tingene, så forsvinner de røde markeringene. Og når jeg på nytt går ned til innsending, så har jeg fått den grønne knappen, og jeg kan sende kurset til Studieforbundet Funkis. Det var en variant av en søknad om tilretteleggingstilskudd.
For å vise dere litt forskjellige ting, så har jeg lagd et annet kurs. Og jeg går tilbake til startsiden, og jeg går inn på kursfanen, og jeg finner det andre kurset jeg har lagd, som på mange måter er identisk, men som har noen nyanser som gjør at vi må tenke annerledes rundt tilskuddet. Søknaden er klar, den er godkjent, rapporten har kommet opp. Merk dere fristen for innsendelse. Dere kjenner regelen for fristen for innsendelse, 3 måneder etter siste kursdag. Så den er det viktig å følge. Så er det da, og kurset vil også bli låst hvis den går over den fristen. Da må dere i så fall ta kontakt med Funkis for å få låst opp den fristen. Jeg går inn på å redigere skjema, og ser at søknaden ligger inne med 14.6, og altså 3 måneder fra det er 14.9. Så det er siste frist for å få sendt det inn. Så beveger jeg meg nedover sånn som vi gjorde sist. Jeg har for så vidt det samme kurset med de samme deltakerne. Jeg har nok deltakere og nok prosentvis frammøte. Og jeg har da tilretteleggingstilskuddet som vil framstå på denne måten når dere åpner fanen. Ja, jeg hadde tenkt å søke om tilretteleggingstilskudd her, så jeg trykker på ja. Skjema åpner seg, og det er det nye skjemaet som vi ser. Jeg vet at jeg har 2 kvinner og 1 mann som krever tilrettelegging, men dette er et litt annet kurs, så jeg søker på litt andre ting. Jeg fikk noen ekstra kostnader fordi at jeg hadde behov for seng i lokalet til en deltaker som trengte det, som hadde en fatigue som gjorde at han måtte legge seg ned under kursets gang for å slappe av. Og da kostet det oss 1000 kroner fra kurs hvert gjennom disse dagene vi hadde kurset. Så var det også et kurs der vi måtte legge ut for avlaster i forbindelse med barnepass. Så det er da rettet mot foreldre med barn som krevde pass under denne samlingen som varte over 3 dager. Til slutt så var det transport. Det var rullestolbrukere på kurset, 2 stykker. Vi måtte hente dem med spesialtransport, og vi måtte betale for det. Så det kostet kurs 2000 kroner ekstra. Så da har vi fått 7000 kroner i tilretteleggingssøknad til dette kurset. Så da må vi se hvordan det forholder seg til regnskapet i kurset. Og dere husker at nå er det sånn at man må åpne regnskapsskjema med å trykke ja. Og så får vi da regnskapsskjema sånn dere kjenner det, og vi vil gjerne finne igjen kategoriene de kategoriene som det var søkt på i regnskapsskjema. Og når det gjelder honorare lønnen, jo det var den barnepassen, og der er det mulig å søke om hele beløpet, som regnes som da, der er altså totalkostnad og merkostnad er altså i dette tilfellet det samme. Så var det dette med opphold kurslokale. Det kostet oss 13 000 i totalkostnader her, og vi hadde søkt om den sengen ekstra da i forhold til den kategorien. Så der var det vesentlig mer utgifter i kurset enn det vi søker om i tilretteleggingsutgifter. Men så var det disse 2 som måtte hentes i rullestol i spesialtransport. Der er merkostnad og totalkostnad lik, for der kan vi søke om hele summen. Men når det gjaldt tilpasset lokale, så var det altså bare den senga som var en ekstra tilrettelegging.
Men det som gjør dette, og vi har 19 000 i utgifter til kurset, men det som gjør dette kurset litt spesielt var at det var en ganske høy kursavgift på 12 000 kroner. Sånn at her er det ganske mye inntekt på dette kurset her i utgangspunktet. Og hvis vi da ser på den balansen mellom utgifter og inntekter, så kommer vi til at 12 000 trukket fra 19 000, det er jo 7 000. Så 7 000 er det du totalt kan få til dette kurset. Nå er det jo allerede søkt om 7 000 i tilretteleggingstilskudd, og det ligger 9 timer ganger 130 i kurset også. Så det ligger faktisk 8 170 kroner i kurset, mens det egentlig bare da har rett på 7 000. Dette er et slikt tilfelle der Funkis administrasjon gjør en avkortning, som det heter. Det er det som er beskrevet her i den setningen under tilskuddsdelen her. Og måten vi avkorter på er at vi nærmer oss da balansen mellom utgifter og inntekter ved at vi tar vekk noe av tilskuddet. Her er det sånn at vi begynner alltid å avkorte i opplæringstilskuddet, for det at vi tenker at hvis man har behov for tilretteleggingstilskudd, så må man beholde størstedelen av det. Her er det slik at vi skal jo ned på en totalsum av 7 000. Så her kan vi da justere opplæringstilskuddet ned til minstesatsen, som er 1000. Og da vil tilretteleggingsdelen bli tilgodesett med 6 000. Så 1 000 i opplæringstilskudd, 6 000 i tilretteleggingstilskudd, det gir da 7 000, som er differansen mellom utgifter og inntekter. Slik er det vi tenker når vi justerer kursets totale utbetaling i forhold til den helhetlige økonomien for kurset. Ja, da har vi vært igjennom både en teoretisk gjennomgang av hva et tilretteleggingstilskudd er, hvordan du skal søke og hvordan du skal forholde deg til regnskap når det gjelder totale utgifter og merkostnader som fremkommer her. Så det er jo kanskje det viktigste dere må huske på fra dagens kurs, er at det er da det forholdet mellom de totale utgiftene for kurset og det som er tilretteleggingsbiten, som bare er det kurset kostet merkostnaden. Da sier vi i Studieforbundet Funkis takk for i dag, og håper at hvis det er noen som lurer på noe mer om dette med tilretteleggingstilskudd, så tar dere kontakt med oss, så skal vi forsøke å hjelpe dere så godt vi kan. Takk for oss.